ser på beregning her. Men passer dere, se på den avstand. Oh,
raskere bil. Men hva med lukeparkering? Se på den luka som kommer her nå. Sånn. Og han vil gjerne parkere. Da det full gass. Og så får du parker. Her det ikke. Det ikke noen andre som kan være det. Det helt vanlig sånn gateparkering. Og så det bare en liten luke igjen, og der skal dere inn. Her måten vi gjør det på. Ikke noen døring i hele tatt. Full gass! Full gass! Og så skjønner vi den masse bilen din. Her har du en fin luke, tror jeg. Og så skal du inn. Her deg. Full gass! Så vil du parkere, vet du? Vi gjør kjærlighet. Franco Medici, Darix Folco, Didi Bizzarro.